Hallo alle sammen og velkommen til Jazz & Show Norge. I dag så skal jeg se på Åsan Fanart. Det blir kjekt. Husk å abonnere på kanalen, husk å gi denne videoen en like, skriv en kommentar i kommentarfeltet, skriv moro, så vet jeg at dere eksisterer. Ok, dude, vi går rett med en banger. Se på dine tegninger her. For det første, se hvor glad rottetrynet. Jeg elsker denne versjonen av rottetrynet. Se hvor glad han er. Se hvor glad han er. Se på forkleet hans. Og bare malinga. Den er liksom laget i en mer realistisk stil. Jeg digger når det er sånn kombinasjon av forskjellige stiler. Og hva er rottetrynet har tegnet? Det er to kunstverker i denne tegningen. Rottetrynet har tegnet en annen rotte enn blå enn denne gangen. Som sitter og koser seg med en liten blomster. Sola er en ost. Selvfølgelig er solen ost i blå rottetryne sin verden. Og se, det er noen slags skjeggekko, eller en slags øgle der, som chiller der. Vi har en løvetann, vi har en solsikke. Jeg elsker highlights i øynene hans. Jeg elsker hvor clean strekene er. Minecraft i bakgrunnen. Og dude, ikonisk awesome gul. Er selvfølgelig det siste farge rottetryne har brukt. Wow. Truly a banger. Her, noe litt annerledes. Her har du meg i Animal Crossing, dude. Jeg har blitt laget i Animal Crossing. Og det er en rottetryne-merch inn på Animal Crossing. Hva mer kan jeg be om? Jeg elsker det. Jeg elsker detaljene. Se hvor søt jeg er! Se hvor søt jeg er! Sjekk drippet mitt, dude. Det der kaller jeg sko. Jeg har gått med det skoet på ekte. Ikonisk Åsan hoodie. Ikonisk Åsan skjegg som jeg alltid har. Du har aldri sett meg uten skjegg. Selvfølgelig, det hadde vært super off-brand å ikke ha skjegg for meg, selvfølgelig, som jeg alltid har blitt født med skjegg. Der har du det, og det reflekterer meg. Badass, tusen takk. Som alltid, jeg en stor tilhenger av tradisjonell kunst, altså kunst som er tegnet på papir. Denne her fikk jeg i posten, og jeg elsker den. Se hvor chibi jeg er. Det er bare så bra former her. Se hvor glad jeg er. Amazing. Hvis dere har lyst til å sende meg tegninger i posten, så er adressa her. Send tegningen til meg i posten her, så er det med sikkert i neste Åsan ser på fanart-video. Tusen takk, jeg elsker den. Dude, enda en traditional art piece her. Så, dette her er ikke nødvendigvis rottetryne, men det er en rotte, og da tenker jeg at da er det Åsan fanart. Enkle shapes, to sirkler ved siden av hverandre, og se på nasa hans, eller snuten. Amazing. En feit rotte til hale, dritekkert egentlig. Men bra ekkel, feit håret til hale. Og se på disse papirene som er skrumplet sammen. Det er dritvanskelig å tegne, jeg tegner det av og til. Klokka står i bakgrunnen. Klokka er 7, I guess. Ordentlig tegneserie. Søppeldunk. Jeg vet ikke om det er Pro Markers eller One Farga, dette her. Hva enn det er, kombinert med crayons og pen og greier i bakgrunnen, dude. Mixed media. Jeg elsker det. Dude, se her. Kunstneren har gitt oss hvite konturlinjer på rotta for at den ikke skal gli inn i bakgrunnen. Sånn som jeg pleier å gjøre med thumbnailsene mine. En pro move. Seriøst, dette er en dritbra tegning. Tusen takk. Her? Jeg elsker denne her fordi han bare er så glad. Rottetrynet er så freaking glad fordi det dør der. Se på smilet hans. Han klarer så vidt å styre seg selv over hvor glad han er. Tror du dette her er det jeg liker å kalle for disposable kunst? Hvis jeg ser riktig, så den tegner på en tavle. Så den skal viske vekk innen nå. Så det er kunst som du bare liksom... Den er der i øyeblikket, dude. Neste øyeblikk, den er gown. Ok? It's gown. Noen ganger handler kunsten om at du får oppleve den en gang. Men den skal ikke bare stå og... Og koke i sin egen dødelighet. Skal jeg bare begynne å analysere alle disse fanartsene fra en mega akademisk perspektiv. Rottetryn er glad, men hvor lenge? Hvor lenge er han glad? Bare frem til han blir visket ut, dude. Og er ikke det det livet er? Bare en serie med følelser til vi aldri blir visket. Neste tegning! Åh, det er ikke en tegning! Dette her også er mixed media igjen. Noen litt annerledes. Noen har bygd hele rottetrynet enorm. Jeg ser også Netherprinsen bak der. Holy crap, dude. Netherprinsen må jo være så mye vanskeligere å lage også. Så her har vi en Minecraft Pro vi dealer med. Hele rottetrynet. 6000 meter høy. Midt på Minecraft, dude. En ære
at dere gidder å bruke så mye tid på tullete tingene mine. Tusen takk. Elsker dine her. Dine her har så masse... Åh, ok. Ok, seriøst. For det første, råte trynet. Se hvor stilisert og amazing han er. Elsker det. Se hvor glad han er. Igjen. Av og til så trenger du bare få fram at råte trynet er glad, og da er du good. Ok? Dirt husans, laget av jord. Dette er inn på Minecraft. Her er mitt favorittdetalj. UBGB. Heter UBGBDB. Sånn som råte trynet pleier å si det. Og min favorittdetalj nummer to. For det første, hvor skumle er ikke de maskene der på seg? Gresskarmaskene der, big bangers. At YBGBD har teamet opp med Tante Pose for å sprenge huset til råtte trynet. Dude, jeg har ikke kommet på noe sånt om jeg hadde tenkt i 10 år. Tusen takk. Amazing tegning. Eneste nedsiden med dine er at artisten har glemt å signere den, dude. Det er lenge siden jeg fikk denne her i posten, så det er litt vanskeligere for meg å holde styr på hvem som har tegnet hva. Skriv gjerne i kommentarfeltet hvem som er kunstneren på denne her. Jeg elsker den. Jeg er stor fan. Jeg elsker denne tegningen, selvfølgelig. Litt derfor den perioden når vi drev og spilte bitte små mareritt. Og se der jeg, og jeg er pitteliten mareritt selv. Se på meg, se på redd jeg er. Begynte å bli litt grå i håret, men you know. Det er jo accurate, det er sikkert. Og dude, på kanalen YouTube, alle elsker. Jeg digger denne tegningen. Den er dyster, den er grå, den er sånn som spillet er, men du er liksom en beacon of light. Igjen i ikonisk Åsang gul, som man går med i spillet. Og jeg vet ikke da, har man på seg regnjakka i pittesmå mareritt? To? Kanskje ikke, så det er spesiell laget for meg. Ikonisk Åsang gul. Digger den. Sjekk tekstureringen, ok? Vi har med en pro å deale med her også. Sjekk skyggen. Sjekk highlightsa. Hva mer kan jeg be om? Sjekk teksturene. Det er en banger-tegning. Tusen takk. Ok, så meg og Julian her har laget sykt mange tegninger. Vi skal se på noen av dem i dag. Dine her er nok en av mine favoritt. Dette er en thumbnail for nummer 3 av streamsa vi hadde for Pittesmå Mareritt 2. Og det har så mange detaljer, derfor diggen. 300 likes, det var det jeg ba om for å starte neste. Der er skyggeduden. Der er den ekle handen som går rundt. Der er den creepy halsdama. Der er en av de monstrene. Jeg tror jeg har fortrengt den der. Der er han fyren Viva. Der er hun som er med i eneren som vi redder og shit etter hvert. Alt er der. Little Nightmares med også. Her har vi også en kolleksjon med Julian-tegninger. Jeg liker den der. Fordi bare designet på den. Jeg liker at du ser at det der er meg, selv om det bare er en siluett. Her er jeg og Håvard, som synker for Håvard er en noob. Her er Råtte Trynet som ikke vet hva ost er. Her er Julian som ikke klarer å slutte å snakke om den gangen Råtte Trynet drar på alle de piglinsa. Og her, sant, dette er en gammel banger. Ifra den gangen jeg og Christopher Robin spilte Super Mario Maker, og jeg lagde masse bane til han, som var basert på de 5 dødssyndene. Og der er Mario Satan. Oda har også laget masse tegninger. Dette her er min favoritt. Fordi igjen, det har bare så masse awesome lore i seg, ok? Jeg elsker det. For det første, der er jeg gladere enn sola selv. Og se. Der er råtte trynet. Alt var attraktivt for å være råtte trynet. Bare se på de øyne, dude. Og bare se på den lyggen. Råtte trynet har aldri sett bedre ut. Og da har du tøff at han trynet Stin. Det er ikke hver dag man får fanart av han. Et ekorn ifra vår periode når vi pleide å spille natt. Hver gang dere spør meg hvor gammel jeg er, så pleier dere å si 6000. Så har hun laget liksom at jeg står og feirer bursdagen min, og så blir jeg 6001, dude. Og det er natt på bursdagkaka mi. Digger det. Her har vi en kolleksjon med flere tegninger fra samme kunstner. Sjekk den. Jeg tror den er animert til og med. Den der ser... Altså, jeg klarer ikke å lage sånn pixelart, ok? Altså, jeg har ikke the means til å en gang gi feedback til den der. Gi feedback til meg, hvis jeg noen gang lager pixelart. Altså, det der kunne vært en awesome råtte trynespill. Her har vi meg som Perry the Platypus. Fra den tiden jeg bare hadde Bart. Jeg hadde bart en stund. Sa jeg det? Nei da, jeg har ikke bart. Jeg har alltid full skjegg. Altid! Altid! Dere vil aldri se meg uten full skjegg. Her er meg som er en skjegg som er bart igjen. Det skal jeg fra Pokémon-perioden når vi fanger en skjegg som freaker ut. Og se! I ikonisk Åsang-gul igjen. Og her er jeg og Råtte Trynet som synger House of the Rising Sun. Og når du synger House of the Rising Sun, så er det superviktig at du starter med there is. Og der er den. My father was a gambler man. Se på meg! Hashtag supersøt baby også! Det var akkurat sånn jeg så ut når jeg var baby. Det er som å se på en foto. Se hvor søt og håret jeg er. Kjem ikke over de øynene. For en fyldig sveis.
har en full disguise. Jeg liker den her, for den er så simpel. Du ser på den, det der kunne vært flagget mitt. Mitt flagg betyr underholdning. Hadde jeg gått ombord på andre sine piratskip og sagt, hva er greia med flymat, dude? Så stor banger denne her. Bare på grunn av hvor simpel den er. Her har vi et par bangers fra Mr. Tina. Ok, så dine tegninger her. Og sånn, hvorfor er det barbeint? Og jeg løper unna. Sokka finnes ikke! Mens jeg gråter. Dette er selvfølgelig en referanse til Åsam-teamen. Det er ikke hver dag man får Åsam-teamen, fine art. Åsam-teamen er da talkshowet mitt som er på Spotify. Hvor det kommer en ny episode hver andre måned. Så hvis du ikke sjekker ut det, gå inn på Spotify og sjekk det ut. Hvor jeg blant annet snakker om at Sokka er bare noe staten har funnet på. Og her er da en fanart av det. Jeg elsker hvor hård dette tærne mine er. Det må jo vi selvfølgelig legge merke til her. Amazing tegning. Og denne her, Super Mario Accounting. Det der er enda dypere, Åsan Lord, dude. Jeg lurer på om dette her er fra en eller annen Sea of Thieves stream, eller noe. Hvor vi drev og diskuterte at Nintendo lager Mario-spill av hva som helst. Og så begynte vi å snakke om at den skulle lage en accounting-spill. Dette er så bra tegning. For det første, logoen. The Budget Adventures. Dette ser som den legitte logoen det hadde hatt. Og Toad! Mario skal alltid dra med Toad! Se på detaljene. Han har en office-plante. Hatten er på hylla. Employee of the Month er en stjerne, selvfølgelig. Og han sitter med kalkulator og prøver å finne ut av masse grafer. Kjedeligste spillet ever. Beste tegninger ever. Og her også, mer krampler papir. Er det bare jeg som ikke får til å tegne sånne papirlapper som er krampler sammen? By the way, se på teksturen på møblerne. Treteksturen. Hvor mye finesse, dude. Banger. Jeg elsker dine tegninger. Jeg elsker hvor lange armer rottetrynet har. Og bare sånn, han tilber jorda. Jeg bare digger dine tegninger. Se på disse sirklene. Hvordan ser det så perfekte, dude? Det der er hemmelighetene av bransjen, ikke sant? Det er ikke alt alle kunstnere vil dele med deg. Alt vi kan gjøre er å se på dine tegninger og beundre kunstneren. Jeg digger denne her, ok? Se på rottetrynet, by the way. Se på dette designet. Hæ? Altså, dette er en kunstner med stil, dude. Dette er da rottetrynet som slåss mot Technoblade. Og se på den. Rottetrynet, han er en sverd, ok? Stabber bort til Technoblade. Technoblade, se hvor gangsteren er. Månen er på full topp måne. Hva heter det? Himmelen er lilla, ok? Bold. Bold! Så det er en kunstner som ikke bryr seg om norme. Hva? Svart himmel? Mørkeblå himmel? Nå, dyr! Lilla. Digger det. Ører? Hvem har tid til det? Hår, derimot. Tre små hår på rottetrynet. Dyr, jeg elsker rottetrynedesign. Når hvor designet, det nye designet, er såpass liksom veldig annerledes ifra sånn jeg tegner det. Men du ser jo fortsatt hvem det er, men stilen er helt annerledes. Jeg digger det. Og by the way, se på strekene, ok? Dette her er Frode Øverli level stash. Ser du at det går fra tynn til tjukk til tynn igjen? Du, det tar tid å mestre disse tingene. Jeg kan ikke noe annet enn å bøye meg støve. Tusen takk for dine tegninger. Jeg elsker barnetegninger. Se på denne her. Se hvor masse energi dine tegninger har. Det er bare så freak. Se på meg. Se på trynet mitt, ok? Se på ansiktsuttrykket han har. Jeg elsker den! Så hårete! Og jeg stod sånn! Hei, hvor ofte tegner du skolisser? Jeg? Aldri. Dine kunstneren? Banger skolisser. Og bare alt er så. Dette er en powerful tegning. Den er selvfølgelig hengende på veggen. Dette er seriøst en av mine favoritter. Se på den creeperen. Se på trynet på creeperen. Og Maya her kommer ned. For å take og stabbe den i ansiktet, dude. Det tente i bakgrunnen. Sola steike. Jeg står i boka. Sola. Tente. Skal se å sprenge Maya. Stabbe den. Wow. Wow. Kunne hatt denne tegningen i et museum. Helt seriøst. Jeg har faktisk ikke ord. Jeg har seriøst ikke ord for denne tegningen. Kunne sett på denne tegningen timevis. Amazing. Stor fan. Sjekk denne her, dude. Jeg elsker disse her. Igjen. Clean. Som ikoner nesten. Som en logo. Så stilig, dude. Stylish. Sjekk alle tribalsa på The Åsan Show. Dine tegninger lyser opp. Og her, ikke bare har vi signert tegninger. Dude, en selvportrett på tegninger. Det er et steg videre fra å signere den igjen. Kanskje det skal være signaturen min. Jeg har fortsatt ikke funnet meg en signatur enda. Kanskje vi skal ta en side ut av boken til Lilea her.
Genialt er det. Jeg elsker den tegningen. Den har kommet i posten. Ja, det er en medlem som tegner den her, og de hører på Åsan-teamen. Jeg savner signatur igjen. Ta kredit for dine tegninger, for jeg elsker den. For se her. For det første, du ser at det der er sånn som jeg tegner min, liksom, 2D-figur. Men likevel, i stilen til kunstneren. Og se på selvsikre strekene. Og bare smile. Og håret, dude. Håret her er amazing. Helt lik Move On. Digger det, men det jeg også digger mest i dine tegninger, aldri så her. Forskjellige renderinger av trynet mitt. Der har du meg når jeg hadde lengre hår, der har jeg skrevet med kortere hår, alltid med full skjegg. Sånn skjegg vet ikke om jeg har hatt før. Kanskje det blir vinterens mote. Ok, jeg vet ikke om jeg digger Åsan-teamen fanart, for jeg vet det er så få av dere som egentlig hører på det. Så jeg vet at det er deep, deep lore, dude. Hei og velkommen til Åsan-teamen. I dag skal vi snakke om Jeff Bezos. Og dette her rekner jeg med kunstneren i bakgrunnen som bare, Og legg merke til måten kablene har viklet seg rundt beina mine på. Og jeg liker at kunstneren tror at jeg har en diger skjerm. Takk for tegningen, takk for at du skryter av skjermen min på den måten. Jeg har ingen møbler, og det er sånn jeg har lyst til å leve. Jeg skal oppsøke minimalist-livsstilen som versjonen av meg i dine tegninger har. Takk for at du har åpnet øynene mine. Ok, dine tegninger her. Så masse å ta tak i her. For det første, banger enhjørning. Hester som dere vet er helt umulig å tegne. Så jeg blir bare alltid så ekstremt imponert. Når jeg ser at dere tar på dere jobben i å tegne en slags hest. Der er jeg i bakgrunnen, og jeg bare, er det en hest, du? Jeg har på meg en gul rottetryne t-skjorte. Ikonisk Åsan-gul, som alltid. Ikonisk Åsan-skjegg. Ikonisk Åsan-krøller. En ikonisk tegning for en ikonisk fan, dude. Tusen takk for den. Se på skyggen til hesten. Den er oransje, dude. Bold og amazing. Jeg gir den her 14 ut av 10 enhjørninger. Gjør det du vil med den matten. Og sist, men ikke minst. Sjekk her. Jeg elsker stilen. Jeg elsker at det er liksom sketchy. Streker rundt hodene til rottetrynet. Masse highlights i øynene. Du bare ser hvor runde øynene hans er. Her har vi solbrille. Jeg vet ikke hvorfor. Han har vært oppe i hele natt, så han klarte å se på sola. Forvirret rottetrynet. Sint rottetrynet. Sjekk munnen. Og sånne tennene som går bakover sånn, det er dritvanskelig å tegne. Jeg digger denne tegningen. Jeg kaller den The Many Faces of Rottetrynet. Jeg elsker den der. Det der kunne vært flagget mitt også. Rottetrynet har fått nok. Han bare, ok. En amazing tegning nok en gang. Tusen takk. Det var det jeg hadde for fanart å se på for denne gang. Tusen takk for at dere tegner ting til meg, for at dere gidder å ta dere tida til det. Det setter jeg super pris på. Og hei, hvis du så hele videoen ut hit, skriv flurples i kommentarfeltet hvis du så videoen helt ut hit. Ikke glem å gi denne videoen en tommel opp. Trykk på abonner-knappen hvis du likte videoen og vil se mer. Send meg fanart både på post og inn på Discord. Og vi snakkes i neste episode av The Åsan Show. Ha det godt!